Jeg heter Lea, 24 år, og kommer ifra Kvinnsland. Taktikken min er å prøve å spille meg inn på guttene. Og jeg vet at jeg kommer veldig godt overens med guttene. Grunnen til at jeg er her er jo ganske, det er jo en historie i seg selv. Jeg kommer jo ifra en veldig liten bygd. Og der er det liksom visse normer, visse regler du skal forholde deg etter. Du er en firkant du skal være inne i, og du kan ikke stikke deg ut uten at man blir snakket om. Og, altså, det er veldig lite som er sosialt akseptabelt. Da. Og jeg tenker i grunn litt at jeg vil prøve å forandre på det. Jeg tenker at ingen skal kunne bestemme hva jeg kan gjøre og hva jeg ikke kan gjøre. Altså, om jeg har lyst til å være nagen i vi menn, så gjør jeg det. Om jeg har lyst til å ha sex på TV, altså, da gjør jeg det. Og jeg håper det at kan inspirere andre folk til å bare gjøre litt som de vil. Da. Og ikke bry seg så veldig mye om hva alle andre tenker. Så det er jo litt sånn den jeg sitter på, at det er jo egentlig hovedgrunnen, det som driver meg da egentlig til å ja, bli med og ja, gjøre som jeg vil da. Har du tenkt noe over hvorfor du har fått det behovet? Altså det er jo rykter og snakking og sånn har det jo alltid vært. Men jeg har begynt å legge ut lettkledde bilder på Instagram for å sjekke hvor grensen ligger henne. Og det er ganske stramme for å si det sånn, før du liksom blir det sorte fåret og det ikke er greit lenger. For min del så er det litt bensin på bål egentlig. At folk reagerer, at jeg ser reaksjoner ut av folk med å gjøre sånn som jeg gjør da. Så jeg synes jo egentlig det er litt gøy. Så du liker å provosere? Ja, jeg gjør det.